er en flammetest for tre alkoholer, etanol, propantol og butantol. Står i telysholder her. Det tidråper har vært væske i værbeholder. Så ser vi at de to flammene til høyre er sterkere og også med litt soting. Og de er helt gul, mens flammen til venstre på etanol er mindre, mer gjennomsiktig og brenner lengre. Og det er ikke noe soting der. Så det var flammetesten på alkoholen.